ta oss tid til å dvele ved Apache. Så det betyr at vi skal gå gjennom obliggen. Nå skal jeg prøve å påpeke et par ting underveis. Og samtidig forklare dere hvorfor oppgaven var lagd så knotete som den var gjort. Det var med en hensikt, og kanskje jeg skulle sagt noe om det på forhånd. Resten av planen fremover nå er neste uke, så er jeg borte. Så da skal dere lese om operativsystem, prosesser og filsystem. Og det anbefaler jeg. Utrolig nyttig å skjønne hvordan det er designet. Det er ikke meningen at dere skal kunne alle detaljene, men det er fornuftig å ha skummet gjennom alt sammen. Da vil dere få noen aha-opplevelser. Denne uka her, så etter forelesning, så kommer jeg til å legge ut obliggen som handler om Qmail alias og Easy Mailing List. Det er en veldig enkel oblig, og dere har hele 2,5 uker på den, så det blir null stress. Men jeg legger den ut sånn så de som synes det blir kjedelig å bare lese neste uke, kan sitte og fikle litt med den i tillegg. Men vi tar altså en bitteliten sånn pause med ro og fred, og så det neste store vanskelige som kommer, ikke med en gang, men som dere kan forberede på, det er DNS, hvor vi skal gjøre masse. Så det blir en hvileobling nå med den Easy Mailing List og Qmail alias, og så kommer det en stor ferden. Og så pleier vi en helt til slutt med litt skripting. Ja, så kan vi lese oppgaveteksten da, på obligen. Det er jo en god idé. Ja, først så prøver jeg å forvirre begrensningene med å si for at læreboka snakker om en fil, mens Debian prater om en annen fil. Og så har Debian delt opp i flere... Det er dere vant til nå, ikke sant? At Debian har delt opp oppsettelsen i masse filer, og du slår de av og på de forskjellige filene med å bruke de her A2 enable eller disable. Og det tror jeg alle sammen fikk til. Så det vi skulle gjøre først, det var å passe på at vi opprettet en virtuell host. Derfor sier jeg det eksplisitt. Og det har dere også fått med dere, at en server kan betjene mange domener, ikke bare ett domenenavn, men så mange du vil. Og det første vi skulle gjøre, det var å endre hvilken mappe filene ble hentet fra. Og det fant dere ut med document root. Det var ikke noe vanskelig, og jeg viste det på forelesning også. Null problem. Og så kommer den biten hvor jeg prøver å motivere dere til hvordan skal du gjøre det, hvis ting ikke ligger i dokumentrota. Og det burde jeg kanskje ha skrevet, for alle de andre oppgavene her, 2, 3 og 4 da, for så vidt, hei hei, handler om å få tilgang til ting som ikke ligger i dokumentrota. Så da må vi vel ta opp... Da må jeg sette meg ned nesten med en gang. Ja, ser dere greit? Ja, i hvert fall opptaket blir greit nok. Og dette er jo svaret på oppgave 1. Hvor vi, Apache skal altså vise filer fra den mappa der, og det styrer du med document root. Null problem, alle fikk det til. Og så er det vanlig da, å sette opp server name, og det er helt nødvendig hvis du bruker en virtual host. Så det er greit å påpeke det igjen at det som den virtual hosten gjelder for, det styres av server name. Hvis dere vil at det skal være flere, har dere fått med dere det? Hvis dere vil at den samme virtual hosten skal gjelde for flere, så bruker du server alias. For eksempel hvis dere hadde lyst til å ha www foran. Eller et eller annet. Så en virtual host med alle de definisjonene kan matche flere domenenavn. Og en Apache-server kan ha mange hundre eller tusen virtual hosts. Så dere skjønner at dette kan være ganske komplekst. Men det er server name som bestemmer hva som er på en måte det navnet som gjelder. De aliasene er bare aliaser. Så det var den første nye tingen dere lærte. Og så var det noe annet som var litt irriterende. Husk å opprette en såkalt indeksfil i mappa.
Gud. Driv og gjør det hele tiden. Det må vi klare å gjøre bedre. Men la oss først vise problemet. Så vi sier at document root, det var den der. Og der er en indexfil. Hvis jeg da går til LPC 160, så this is document root. Og det er vel innholdet av den filen der. Yep. Greit. Nå tok jeg bort den filen. Og så fikk jeg det der, men det gjorde ikke dere. Nei. Så hva er det jeg har gjort den annerledes da? Jeg skulle helst tatt den gamle oppførselen. Da har jeg sikkert tuklet med oppsettet. Men jeg kan illustrere det ved å slå det av. Så la oss gjøre det først. Vi synes jo det der var irriterende at du hele tiden måtte ha en indexfil, at ikke det virket uten. Hvis dere fulgte med på forelesningen, så så dere at jeg kjempekjapt, sånn cirka et minutt, hadde opp en options, og så sto det en del valg under, og så gikk vi bare videre. Så var det meningen at dere skulle undersøke det da litt mer. Men en av de tingene options kan gjøre, det er at den kan styre om du trenger å ha en indexfil eller ei. Så hvis jeg nå slår det av, så skulle den vært av. Det var veldig irriterende. Dette var en veldig, veldig god demo. Har jeg vært inne og tuklet her så mye at ja, men kanskje dere fikk det til dere også? Gjorde dere det? Uten å lage indexfil? Det må vi finne ut. Skal vi se. LPC 134, tilfeldig valgt maskin. Jo. Ja. Ja, greit. Jeg tror jeg vet hvorfor. La oss prøve en gang til. Det er veldig kjedelig når man prøver å vise noe, så får man det ikke til. Det er utrolig frustrerende. La oss prøve hvordan det blir hvis vi directory. For det gjorde vel kanskje dere. Dere la kanskje merke til nå at det var ikke helt nødvendig. Nå da. Og sånn var det vel dere hadde på første. Men fortsatt så får jeg opp filene. Veldig rart. Vi får se om vi... Da skal jeg hoppe over det poenget litt, se om jeg kommer tilbake til det. For det var så frustrerende at jeg kan ikke bruke masse tid på å klure foran dere. Da skal vi ta oss en tur ned i den der mappa som er document root. Så kan vi lage en mappe der som heter mappe 1. Og da er jo litt av poenget at hvis du dytter det bak domenenavnet, så vil den
den slå opp i den mappa i dokumentrota. Det er hele poenget. Men hva skal du da gjøre hvis du har lyst til å vise noe fra et annet sted? For eksempel hvis du har lyst til å vise noe fra ditt eget hjemmeområde. Vi har jo den, her er vi han Hans. Jeg skal bytte til han igjen. Og for å holde meg til jobbligen så skal jeg lage en mappe som heter www.open. Så der har jeg altså en mappe som jeg har lyst til å vise på internett. Men dere vet jo at den mappa der, den ligger ikke i dokumentrota. Så hvis jeg for eksempel bare banalt nå hadde tatt det der og dyttet det bak der, så fungerer det selvfølgelig ikke. Den finnes ikke. Da har vi faktisk litt flere muligheter. Det ene vi kan gjøre, det er jo her i dokumentrota å lage en symbolsk lenke. Til Hans. Da har vi også en ordentlig mappe der, og så har vi en symbolsk lenke, altså en lenke som peker til mappa mi. Hvis jeg nå da prøver å, bare et lite øyeblikk, hvis jeg nå prøver å åpne den, så gikk jo det helt fint. Kanskje vi skal lage en indeksfil inni der allikevel etter hvert? Vi får se. Ja, du lurte på noe. Ja, jeg lagde den mappa. Ja. Ja. Kan det ha noe med at det store skråstrekk mappe 1? Åja, nei, det hadde ikke noe med det å gjøre. Ok, så det her er et alternativ. Hvis du har noe som ligger utenfor, prøv å følge med da. Hvis du har noe som ligger utenfor DocumentRoot, så kan du bruke symbolske lenker og hente det inn. Du kan lage så mange lenker du vil. Du kan gjøre det her for eksempel. Ja, så. Så her har vi nå laget en lenke som heter SSH, som peker til konfigurasjonsmappa til SSH. Ja, var det særlig lurt da? Nå har jeg altså eksponert all konfigurasjonen til det viktigste sikkerhetsverktøyet vårt på nett. Det er veldig, veldig dumt. Men dere ser at det er mulig. Og dette kan man da velge å slå av hvis man vil. Vi skal komme tilbake til det, men det er, i alle fall, vi ser at vi kan bruke symbolske lenker til å få ting som ikke ligger i DocumentRoot til å likevel bli vist. Ulempen med dette er at du må tukle med filsystemet. Det vi gjorde i jobbligen, det var å bruke alias. Og det skal vi gjøre igjen. Da må jeg bare slette den der symbolske lenka der. Så må vi gå tilbake her og se at nå er den borte. Og det som dere helt enkelt gjorde, det var å bruke et alias for å få den til. Alias. Og så er det stien på serveren. Nei, på, i nettadressen, og så er det stien på serveren. La oss bare prøve sånn først. Og da fikk vi opp den som vi forventet. Men det der er ikke sikkert at det er på grunn av at vi mangler en indeksfil. Det kan jo være rett og slett for at vi mangler den her. Fortsatt forbiden. Irriterende, ikke sant? Og nå er det jeg skal se om jeg får lov til å gjøre det jeg hadde lyst til i sted. Og si options og pluss indexes. Nå er jeg veldig spent da på om det virker, eller om... Yes! Åh, jeg klarte å vise i hvert fall én plass. Det som tuklet det til for oss i sted, det var at konfigurasjonen for var www, den overstyrte det vi hadde under. Yes. Ja, det var fordi at jeg skulle prøve å slå det av.
Så veldig bra spørsmål. Hva gjør plussen og minusen og sånn? Det vi kommer til nå. Så jeg har jo maset om at dere må lage en indeksfil hele tiden. Men det trenger dere altså ikke. Dere kan si fra til Apache ved å bruke options og slå på visningen av innholdet av mappa. Og den plussen, det betyr at du slår det på, den egenskapen slår du på. Står det minus, så slår du den av. Og hvis du ikke har noe som helst der, så vil den der lista overstyre det som har vært før. Så du kan tenke deg at du kan definere noe for home, og så kan du definere noe videre nedover. Så pluss og minus, det gjør at du beholder tidligere definisjoner av options. Så nå slo vi det på, og vi trengte ikke den indeksfilen vår i det hele tatt. Å, vakkert. Så tenkte jeg at jeg skulle vise en annen ting da. Nå lager jeg et nytt alias, bare www.open2, som peker til samme plass. Det går selvfølgelig helt fint, ok? Og hvorfor gidder jeg å vise det? Må alltid teste at det virker da. Jo, det var fordi at det bare skulle påpeke at det er ikke noe som sier at aliaset her må matche mappenavnet der borte. Hvis jeg forvirrer, oppgaven er jo skrevet, så det ser ut som det må være sånn. Men det er det altså ikke. Det er ingen sammenheng mellom alias-mappenavnet og mappenavnet på filsystemet. Ok? Enig? Noen få som nikker? Ja, greit. Hvis dere hadde lyst til å lese litt mer om options, så hadde dere gått til konfigurasjonen til Apache. Og den gir deg mulighet til å slå ting av og på. Og her er det en artig en som vi skal bruke nå. For vi hadde jo denne litt uheldige saken her, hvor vi skrev SSH. Og så fikk vi opp hele mappestrukturen. Hvis vi ønsker at det der ikke skal skje, så kan vi slå det av. Ulempen med det her er jo at hvem som helst som har tilgang på filsystemet kan opprette sånne symbolske lenker. Så da kan vi være litt flinkere her også. At vi sier at for den mappa som er document root, altså var ved IB115, options, så slår vi av follow sim. Links. Og det anbefaler jeg at dere gjør. Prøv å gjøre det så sikkert som mulig. Så slå av det der følgingen av symboliske lenker. Og så er spørsmålet, har Debian-folka tenkt på det her? Ja, kanskje. Skal vi se hva er det de har da? De har conf. Available. Det er noen som har vært inne der og sett. Der skal vi gå dit da, en tur. Så her har du litt forskjellig, og du har en som heter Security. Og den er det faktisk ganske interessant å se på. Her inne er det ting som Debian mener at det er verdt å slå av eller på. For eksempel så kan du slå av det som identifiserer serveren din, sånn at ingen vet at det er Apache 2.4, så de må drive og gjette hvis de skal angrepe deg. Og så kan du sette på litt flere ting, men vi skulle ha... Nei, ingen follow signalings. Nei. Vi har den der da, som sier for rotmappa, men med gammel syntax. Nei, den var ikke helt oppdatert den filen her. Det er i hvert fall eksempler på ting som du kan slå av og på.
Men de hadde ikke den som jeg håpte at de hadde her da, som vi nettopp brukte, å slå av follow symlinks. De to andre her er knyttet til webteknologi, så det skal vi hoppe over akkurat nå. Ok, så nå har vi aliasene våre her. Og nå gjør jeg det i litt motsatt rekkefølge av, av oppgaven jeg sa. For at jeg tror det er denne veien jeg ville gjort det neste gang jeg lager dette kurset. Så hadde vi den der protected som vi skulle ha med oss. Den du. Mm. Du lager vel to slike symbolsklekker? Ja, jeg sletter den ene igjen, men den dreper alle. Ja. Ja. Så den der, når du slår av muligheten til å follow symlinks, så gjelder det fra den mappa der. Så det har ikke noe å si hvor de peker hen, men men at de blir opprettet i den mappa. Så vi kan ta et eksempel til, det er helt greit. Skal vi se. Require all grant. Bra å ha det sånn foreløpig. Så vi kan godt der hadde vi en sånn en. Hvis vi har lyst til å lage en til, da, bare for moro skyld, til å peke et helt annet sted. Ja, hva skal det være da? La oss si root da, bare for moro skyld. Da ser du at vi har fått en annen morsom symbolsk lenk, og den heller fungerer jo selvfølgelig ikke da. Så den blokkerer alle som dukker opp i den mappa der. Protected. Ja. Require IP et eller annet. Det var vel det det sto i oppgaven. Nå har jeg hoppet over userdir. Så protected, den skulle være beskyttet med tilgangskontroll, der ja. Domenen av IP-adresse. Ja. Så da, der ja. De fleste valgte IP-adresse, og det går for det samme. Hva dere tar. 38, 68, 20 er det det. Så da fikk vi forbi den, og så kan vi for moro skyld prøve det fra home. Og det her er jo det som dere også burde gjort. Dere må alltid teste om det funker, og så er spørsmålet, har vi mange forskjellige IP-adresser? Ja, dere har i hvert fall en på skolen når dere er logget på nettet her, og dere har en når dere er hjemme. Men dere må huske på at dere hadde jo tilgang til denne IB101-serveren som vi brukte helt i første oppliggen. Dere kunne ha testet med den. Så det er mange muligheter, men alltid testet at det funker. Så i alle fall, på www.protected så fikk jeg forbidden, fordi at jeg har feil IP. Hvis jeg går på Home, og så tar jeg opp en tekstbasert nettleser, links, så får jeg også at jeg don't have permission, og det var jo ikke det vi ville. Da må jeg sjekke om jeg har gjort noe gærent. Ja, og da tror jeg at grunnen er at den der slår opp til feil IP-adresse, sannsynligvis. Vi får se. IP-en er rett i alle fall. Ja, og hans web protected. Ja, men kanskje vi skal opprette mappa da?
Skal vi prøve det først? Sånn går det når man skal gjøre mange ting samtidig. Ja, der funket det. Kjempefint bilde. Men der fikk vi opp mappa. Glemte å lage den. Men da har vi i hvert fall bekreftet at når jeg er på den andre maskinen som har riktig IP-adresse, så funker det. Og hvis jeg er på den maskinen her, så får jeg forbi den. Ok, så det funket veldig fint med require IP. Og nok en gang, så lenge vi har med options pluss indices, så funker det også fint. For å repetere litt, så kan vi jo kommentere ut den. Og så kan vi gå her. Og da får vi forbi den igjen. Så det funker hver gang. Veldig bra. Men nå skal jeg faktisk lage et par indeksfiler, bare så vi ikke blir veldig forvirret. Pro. Og det var open. Sånn. Da tror jeg vi kan gå bort derfra igjen. En liten øyeblikk. Så nå skal vi bare teste at det ser fint ut her nå på open. Der står det open, ja. Ok, så hva er det vi har gjort? Jo, vi har vist at vi kan bruke symboliske lenker for å få tilgang til ting utenfor dokumentrota. Vi kan bruke alias. Og så er det den siste biten som mangler, som vi har pratet om i andre ting, at det skal kunne gjøres for alle brukere. For de alternativer som vi har gjort nå, de krever, hvis du bruker symboliske lenker, så krever du at du har skrivetilgang i document root. Det har vanlige brukere på serveren vanligvis ikke. Så for å opprette alias, ja, da må du ha tilgang til konfigurasjonen til Apache. Og det har du vanligvis ikke som vanlig bruker. Og da kommer behovet for userdir. På en måte, det er det siste du prøver. Altså, hvordan kan du gjøre det sånn at alle brukere, uten å ha tilgang til filsystemet, utenom sin egen hjemmeområde, eller Apache-konfigurasjonen. Det er poenget med at man har userdir. Du hadde ikke trengt userdir hvis alle brukerne kunne skrive overalt. Prøv å skjønne hvorfor vi har userdir. Så da må vi jo slå det på. Skal vi ta på den her sånn igjen. Skal vi hoppe opp. Og i læreboka så sto det jo noe om userdir. Det sto så mye. Ja, 5 setninger. Litt sånn kompakt. Men det sto i alle fall at du skulle ha navnet på mappa det skulle gjelde for. Og jeg sa i oppleggen at det skulle være www. Og da skulle det funke automatisk hvis du skrev tilde brukernavn. Ok, hva måtte jeg i tillegg gjøre? Det eneste brukeren måtte gjøre for at dette skulle fungere, det var å lage mappa. Sånn ser hjemmeområdet mitt ut. Jeg lager den. For moroskyld så kan vi lage den indeksfilen. Men nå har dere lært at dere trenger ikke gjøre det. Dere kan heller bruke options pluss indices hvis dere vil. Så dette er den som er userdir. Og hvis jeg prøver det der nå, så hjelper jo det fortsatt ingenting, for jeg har jo glemt å laste inn i konfigurasjonen på nytt. Og så får du den der, og det var det mange av dere som fikk. Og da, jeg viser det nå selv om mange har fått beskjed om det. Du kan kjøre den kommandoen der, når det står si den kommandoen, så kan du bruke den og se hva som står. Og så kommer det veldig mye output. Og hvis du klarer å er tålmodig og leser helt ned her, så står det jo invalid command, bla bla bla. Men det jeg da har prøvd å få dere til å bruke er Apache Control Config Test i stedet for.
Og da får du den her, at userdir var invalid. Altså det er rett og slett ikke, direktivet finnes ikke. Og da foreslår da partial control at enten så har du skrevet det feil, eller så er det definert av en modul som ikke er inkludert. Ok, du vet at du ikke har skrevet det feil. Du har tatt det fra læreboka, du har sett at jeg har sagt det 1000 ganger. Da må du aktivere en modul. Og det er klart at dere kan jo begynne å google, eller så kan dere bare gjøre som den sier. Aktivere en modul. A2 enable mod. Og hva heter en modul som slår på userdir? Den heter userdir. Og da er jo håpet at... ja, den stemmer. Det virker jo fortsatt ikke. Og det fant jo alle sammen ut, at vi måtte jo også gi tilgang til mappa. Mm-hmm. Så vi må gjøre det. Ja, da kan vi kopiere den der, hvis vi vil. Og så er det å gi stien til mappa. Og da var det brukeren Hans til alt nå. Ja, det burde vel holde. Ok. Er dere fornøyde med den besvarelsen så langt? Ja, det er en som rister på huet bak der. Er noen andre som er fornøyd med den, eller misfornøyd? Hva er den store feilen med den her? Du kan få svare som... Ja. Yes. Ikke sant? Dere må hele tiden prøve å tenke etter, hva er userdir? Jo, det er for alle brukere. Og hvis du da gir tilgang til bare én mappe, hvordan virker det for neste bruker da, for Ampere? Ja, skal du da kopiere den her for alle sammen da? Skal du ha 2000 sånne trelinjers for hver enkelt bruker? Nei, du må finne på noe bedre. Og da bruker du stjerne. Så stjerne er et wildcard. Det fungerer i Apache-konfigurasjonen og på filsystemet. Det matcher alle mappenavn. Så home, hvilken som helst navn, og så www. Og hvis du lurer på det der, om det stemmer det du har skrevet, så kan du ta ls, så ser du at du fikk opp den home hans. Hadde jeg hatt flere brukere her, så hadde de også kommet opp. Ja, det var egentlig... Ja, det er vel, for nå kom han ikke opp der. Add user. Og nå har jeg brukt opp test allerede, det var veldig irriterende. Nå kaller han Per da. Og Per sitt passord, det får dere ikke vite, det er supervanskelig. Sånn, nesten i alle fall. Sånn. Ja, og hvorfor det? Ja, det er for at han ikke har laget det enda, stakkars Per. Vi får lage det foran da. Om Per, www. Poenget er bare at den stjerna funker. Den får opp alle mappene som inneholder, og det der tåler da Apache også den. Du trengte å lage en brukerkonto for å lage mappa home per eller det? Ja, i utgangspunktet det. Fordi at de mappene under home er brukermapper. Så du oppretter ikke en mappe under home uten å ha en bruker som den hører til. Men for å vise så kunne jeg godt ha bare lagd det. Yes, indeed. Men for å prøve å ikke komme så mye vranglære så lagde jeg brukeren først. Ok, så det var den første viktige tingen som mange har gjort feil på. Det er viktig at når du bruker et direktiv som gjelder for alle brukere, så må du også åpne opp for alle brukere. Og så kommer den neste biten da. Og det var jo, hvis vi leser i denne klønete formulerte oppgaven her, så står det at du skal ha tilgangskontroll basert på passord på den automatiske hjemmesiden. Altså userdir. Ikke på document root, men på userdir.
bla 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 nedover her. Og så, jeg skal ikke fylle inn det alt sammen enda. Så her kommer den der auth prikk, prikk, prikk. Require user Hans. Og her akkurat den samme tingen at det der funker immari dårlig fordi at det skal gjelde for alle brukere. Så det blir feil. Så der må du skrive valid users eller user whatever. Kanskje det users. Ja. Du ser at når Vim fargelegger det med riktig farge så er det som regel riktig. Du ser forskjellen der. Og det var den viktigste biten her, at du må passe på at den directoryen, den klausen gjelder for absolutt alle, og at du sier valid user. Og så kom det da hvor skal du ha den her, hva den heter, auth user file? Nei. Ja. Kanskje med sånn. Ja, hvor skal vi ha den da? Læreboka sier jo user local etc httpd whatever. Det er jo veldig dårlig forslag for oss. Den her er litt vanskelig, for det er egentlig en fil som burde vært skrivbar av alle. Fordi at alle som har et hjemmeområde som er passordbeskyttet bør få lov til å bestemme det passordet for sitt hjemmeområde selv. Så i utgangspunktet så burde den vært skrivbar av alle. Samtidig så kunne du tenke deg at det ikke var sånn. Så jeg har ikke noe godt svar på hva som er riktig å gjøre der. Men dere må gjerne plassere den her nede som noen gjorde. Det går helt fint. Det er ikke så nøye. Det som er nøye er at du plasserer den utenfor document root, og du plasserer den utenfor mapper som er tilgjengelige på nettet. Så passordfiler skal ikke ligge sånn som du kan ha tilgang til den i nettleseren. Det blir litt feil. Og vi skal vise hvorfor. Så nå skal vi putte den på feil plass. Og akkurat nå sier han, nei da, det går bra. Auth password. Er ikke det create, og så kanskje et username. Oskar. Han Oskar får passordet Oskar. Oskar. Hvis vi nå går til hjemmeområdet mitt, og så skriver jeg. Der har vi brukerkontoen og passordet tilgjengelig på nett. Og angripere, de er ikke dumme. De klarer å gjette. De vet hva som er standardnavn på sånne filer. Så de kan probe, som du sier på engelsk, altså de kan prøve overalt på filsystemet ditt, eller på nettadressen, og se om de finner filer. Hva er problematisk med den der? Jo, det er at den hashingen der som du bruker på basic authentication er utrolig svak. Det er utrolig kjapt å knekke det passordet der. Jeg vil tro at det tar under et sekund på en moderne PC å knekke det. Så derfor er det kjempefarlig å eksponere de passordene her på nett hvis du faktisk bruker det her til å beskytte noe. Så never ever putt det ut på nettet. Så i det tilfellet her, så er det ikke noe verre enn at du flytter det ut av mappa. Sånn for eksempel, så det bare ligger på hjemmeområdet. Det er helt trygt og fint. Men ikke på en mappe som er tilgjengelig på nettet. Men vi får ta det her, etc. Apache 2, kanskje. Skal vi prøve å teste at det virker? Basic. Er det auth type, dere som har gjort det? Ja. Det finnes en som heter Digest også, som fungerer på samme måte, men som er bittelitt bedre. Men hovedpoenget er å ikke putte passordfiler på nett. Hva var det den der meldingen var da?
For å få si hei. Bare skrev beskyttelse. Ja, men hva var nøkkelordet? Oath name. Oath name, takk. Og da ville jeg skrevet noe annet. Privat hjemmeside eller noe sånt. Men jeg kan ikke si for. For at den der meldingen kommer for absolutt alle brukerne. Så den samme meldingen for alle sammen. Så da kan vi prøve her. Bare se at det funker. Ja, må kanskje skrive begge deler. Ja, hva hadde jeg som passord da? Det tok noe veldig enkelt. Nei, det var ikke så enkelt. Har vi husket å oppdatere? Vi tok en reload. Vi har den der, auth user file. Vi får ta en config-test da. Alt er i orden. Skal vi ta, vi kan bare sette det på nytt. Ja, vi må ta en Oscar igjen. Nå tar jeg bare Oscar i alle fall. Husker ikke hva jeg skrev i sted, men i alle fall vi kom oss inn. Alle sammen fikk jo til det her mer eller mindre. Men som sagt, pass på at når du bruker noe så generelt som userdir, at du åpner opp for alle mappene det gjelder. Pass på at når du setter passord, så må det være for alle brukernavn, ikke bare ett brukernavn som du tilfeldigvis trenger akkurat da. Og det som vi ikke har svart så veldig godt på, det er hvor den passordfilen bør ligge, bortsett fra at den ikke ligger på filsystemet. Det er det viktige. Noen da, noen få, de har jo oppdaget at det er veldig god hjelp å få i Debian sitt vanlige oppsett. Så hvis du ser på standardkonfigurasjonen til userdir, så ser den sånn ut. Og den har en ting som vi ikke har gjort, som vi skal ta med oss. Du ser at standardkonfigurasjonen er at mappa heter public.html. Det var derfor jeg sa at dere måtte bruke www. Hvis ikke så hadde det bare virket helt magisk. Det hadde vært lett, alt for lett for dere. Det måtte jo gjøre det litt vanskelig. Den her kan dere gjerne ha med. De brukerne det ikke skal gjelde for. Akkurat sånn som vi spurte om i Samba-obliggen, så kan du slå av tilgang for root. Og så kommer det som vi nettopp har brukt. At det skal gjelde for absolutt alle mapper som heter det. Allow override, den skal vi ta etter pausen. Den er viktig å ha med. Og her ser dere hvilke options som er satt som standard. Og her ser dere at det ikke er noen plusser og minuser. Så det betyr at det der gjelder. Det er ikke sånn at det legges til eller tas fra, men det er det som gjelder. Og her har vi en ny variant av det med symlinks. At du får lov til å følge dem hvis det er samme eier. Det betyr altså at en vanlig bruker kan lenke til sine egne mapper, men ikke til systemmapper, for eksempel. Ser du i læreboka at du skrev en option som noen? Ja, da slår du av alt sammen. Eller du kunne sagt all, da slår du på alt sammen. Du kan egentlig se på det som egenskaper eller ekstra funksjonalitet. Så den har jo hvordan du viser en tom mappe og alt det her, men vi skal ikke bruke noe tid på det. Men nå skal vi ha en pause. Vi håper på at det blir bedre etter pausen. At jeg har litt mer flaks med de tingene jeg prøver å vise.